Og så er det Harry Olli, som vi alltid er spente på hva han kan finne på. Han har blitt 30 år gammel, Olli, og kom på 30. plass i gårsdagens renn. Og er jo kapabel til det helt store også, selv om det begynner å bli lenge siden, og er over 200 meter her. Harry Olli fra Finland, som har 225,5 som beste notering, tilbake i 2009 i Oberstdorf. Her er det 206,5. Ja, det var gøy å se finske trener smile litt og Harry Olli juble. Det er lenge siden. Harry Olli gjør et fint hopp her. Han er veldig flink til å bevare farta ut i svevet. Hopper jo ekstremt lavt. Men så klarer han å være tålmodig nok til han får oppdrifta nedi bakken. Og utnytter den veldig bra. Så flott hopp av Harry Olli. Ja, går faktisk.